satt stab i prehospitalavdeling i sykehuset Innlandet, hvor de har fått en veldig vag melding initialt om hendelsen som har skjedd her på Vågå, vet svært lite, og så gjorde jeg en første oppdatering nå med video og lyd, hvor de ser hendelsen da direkte inn på storskjerm der de sitter i stab, og de jobber nå videre med ressurser og nye kapasiteter innenfor ambulansetjenesten, og så har jeg avtalt et nytt statusmøte med dem om cirka 10 minutter. Da vil jeg forhåpentligvis ha fått mer informasjon fra KO om arbeidet videre og omfanget. Som innsatsstedet brann har du prøvd å ha kamera på, altså fra innsatssted inn i ILK. Tenker du at det er nyttig? Veldig. Det gir en helt annen innlevelse, virkelighetsforståelse av hva vi faktisk jobber med. Vi får direkte inntrykk av hva mannskapene våre jobber med. I stedet for bare å få det videre forklart over radio, så kan vi faktisk følge med og se live hva som skjer. Så veldig, veldig nyttig. Tenker du at det kan være med på å øke sikkerheten for ditt personell også? Jeg tenker absolutt, for da er vi jo flere som kan se situasjonen som de er inne i. Kanskje ser vi ting ved siden av det de jobber med som kan være en potensiell risiko. Så jeg ser bare nytteverdi ved det. Er det god nytteverdi for dere i ILK og derfor innsatsleder politi i sånne store hendelser? Og så ha video direkte ute fra skadested, både på innsatspersonell og folk utenfor? Ja, det første gangen jeg har vært med på og fått det direkte inn i K-vognene her da, og da unngår du at du får en situasjonsforståelse umiddelbart, oppdatert, og du unngår kanskje en del tidsforsinkelse med statutmøte og så videre. Ja. Direkte link inn på skadestedet, det er kjempebra. Ja. Bra. Tror du det vil bedre altså, pasientsikkerheten og forløpet til pasienten også? Vil i hvert fall redusere kanskje tidsbruken da, og så denne oppdateringen for å få en felles situasjonsforståelse. Ja. Så det er ikke tvil om at dette blir bra. Nå har vi nettopp kjørt en stor øvelse hvor du har vært innsatsleder helse. Og for første gang så har vi hatt kamera inne i ILK. Så du kan sitte da og lede dine folk når den som er fremskutt i innsats bruker kamera. Ser du det som et nyttig verktøy? Ja, absolutt. Man får en veldig mye bedre situasjonsforståelse. Man ser med egne øyne hva som gjelder og alt rundt da. I stedet for at noen skal forklare en situasjon, så ser man med egne øyne. Er det enklere for deg som skal lede personellet ditt, og du har ansvar for sikkerheten deres, er det enklere for deg også å ivareta sikkerheten på en god måte? Ja, det synes jeg. Man har en mye bedre mulighet til å selv være med og vurdere sikkerheten, enn å sitte i blinde og stole blind på hva andre sier, så har man noen mulighet til å ha et ord med i laget. I forhold til pasientsikkerhet da, og pasienten generelt, tenker du at det er et godt verktøy som kan bedre pasientens outcome? Ja, helt klart. For som sagt, sett med egne øyne hvordan det står til med pasienten. Det er mye som er vanskelig å beskrive med ord, så dette er veldig fint verktøy som for å bedre den prehospitale behandlingen av pasienter, for å få pasientene til riktig og endelig behandlingssted.